Her har vi da vår nye Maxus Unik, en helelektrisk 7-seter. Som har en rekkevidde på over 32 mil. Den er veldig stor, romslig, godt utstyrt, alt av det nyeste sikkerhetsutstyret. Den har for eksempel panoramatak som standard, skinnseter, navigasjonsskjerm, skinn over det meste egentlig. Plassen bak, veldig stor. Hvis du da ikke har behov for 7-seteren, så vil du da oppleve et veldig stort bagasjerom. Det er flere koppholdere gjennom hele bilen. Og når du ser helhetsbildet over nå, så ser du at det er en veldig stor bil. Og ikke minst flott. Godt utstyrt bil fra 399 000.